God dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt navn. Mitt navn er Fredrik, og hjertelig velkommen tilbake til Hakkebakkeskogen. Og for deg mange som ikke vet hva IP-en er, så står IP-en rett oppi der, en plass der. IP-en er for mc.skylands.no. Spill med oss, spill med meg, det blir kjempekult. Jeg gleder meg. Og som dere sikkert ser, så har det kommet noen forandringer på serveren her nå, inn i basen min, og jeg har endelig klart å sette opp huset mitt. Jeg satte opp det her på stream, og det var en fantastisk bra og morsom stream, så tusen takk for absolutt alle sammen som var der. Og sånn ser da huset til slutt, og vi kan ta og gå på innsida. Jeg har også flyttet ned i portalen, det har jeg også gjort. Og jeg har satt opp en bitteliten tavle, kan vi også kalle det, med ting jeg skal da gjøre. Vi har End Dragon, Enchanting, XP Farm, Hobby Tool, rekkehus. Det er en sånn stil som det her, bare i et rekkehus. Også dyre farms, selvfølgelig ikke at det er dyre at de koster masse, men at det er dyr som kua og griser og seva og kyllinger og hele pakket der. Her er første etasjen, enkelt og greit. Også gjør vi oss på andre etasjen. Den er her, eller det med loftet. Og her står også nede i portalen. Kanskje jeg skal flytte den igjen. Vi får se. Jeg har også planer om å lage en underetasje her med et svært siste rom. Men det kan vi ta og gjøre etterpå. Det jeg skal ta og gjøre nå, er å gå videre mot porten og ta og møte dere spillere. For det er noe jeg alltid gleder meg med når jeg starter en recording her, eller sender jeg til å komme på serveren. Her inn så skal det være en vei til Hobbit-hullet. For vi skal lage et lite Hobbit-hus som kommer til å bli råstilig. Nå er det nettopp bare natt her, så nå er det noen monster her som jeg ikke ønsker å være her. Kan bare ha seg langt vekk. Også vekk! Der, ja! Og her er det skal Hobbit-hullet være, så det blir liksom blendet inn i fjellet. Så det kommer til å bli råkult, og det skal vi i alle fall ta og starte på med i dag. Men, nå tar vi og stikker på porten og ser på hvor mange som venter på meg. For det er alltid morsomt å se. Se her, folk er jo på porten noen måte. Og vi har innført et nytt system, som dere skal se her, så er Lusegg, nummer 100 her, han er da gold rank, og da blir han highlightet, og sånn der. Så hvis du kjøper rank nå, så blir du highlightet med en sånn spectral, med en farge, så det er råstilig. Ok, men da i alle fall åpner porten på 3, 2, 1, og der! Sånn, hjertelig velkommen inn, folkens, hjertelig velkommen inn. Og det er som alltid, så bruker alle sammen å kaste masse rart og masse greier på trappa her. For så her kommer det blant annet diamant, vi har, vi har en hjelm! Nydelig, det vil ha, sånn, tusen takk. Nydelig, da vet du, da får vi hjelmen, kjempebra. Vi fikk en sånn chestplate også, råstilig, med protection 1. Tusen takk, vi får masse rart der jo. Tusen takk, boys and girls. Så da vet du, da er vi tilbake, og nå skal vi nemlig ta og ordne veien. Oi, der stod det ene med en, skal vi ta den? Vi tar den, vet du. Kom hit da, boys, kom hit da. Ikke teleporte bak, kom hit da. Der ja, kom hit, la meg få ta deg ut, hvor enn du ble av. Jeg gjemmer meg i alle fall under treet her, så du ikke klarer å ta meg. Ja, der vet du, der kommer du, kompis, der kommer du, og nå dør du. Og fikk denne pøl, nydelig, herlig altså, kjempebra. Det skal du da gjøre nå, på vei til Hobbit-hullet, det stemmer, kompis. Du skal ta og fjerne litt trær, for her skal da veien bli. Hvor stor veien blir, det er jeg litt usikker på, men vi tar vekk i alle fall de trærne som jeg tror kommer til å være i veien, til å da få, for å kunne da lage denne veien bort til hullet. Så da gjør vi sånn her, vi må også ta av et lag eller to med gresset her nå, så jeg skal bare gjøre sånn her, og så skal jeg ta og skru ned volumen litt på høyttaleren. Og så tar jeg bare og kjører på full fras, folkens. Full fras, tar vekk hele det øverste laget her nå med gress. Sånn som det her, nydelig. Og så må jeg også tjene de to trærne som står her nå. Og så det her. Og så er det vel ett tre som mangler før vi kan gjøre det her komplett. Det finner vi ut veldig fort. Nå blir veien sånn som det her. Den går bortover hit. Fyller den litt igjen med litt dirt. For sikkerhets skyld, og så skal det være en liten bru over hit da til Hobbit-hullet. Men nå begynner det å bli natt, og da springer vi og legger oss, rett og slett. Putter noe overstapning her også. Skal selvfølgelig være et tre rundt her også. Men det skal være litt rann, så litt samme at du må gå litt inn i skogen, og så kjenner du liksom til Hobbit-hullet da, for da liksom komme dit. Så da har jeg hentet en god del spruce wood, og det er det vi skal da bruke på inngangen vår. Vi trenger en god del med stairs, vi trenger faktisk veldig masse, så da kjøper jeg bare som, eller da lager jeg bare så mye som
jeg overhodet føler er nok rundt en stack med spruceroots planks. Det kommer veldig, veldig godt ned. Vi tar også å lage noen slabs, så vi har slabs, vi har stairs, og så har vi spruceroot planks. Kjempebra. Jeg skal se om jeg har igjen nå. Ja, det har jeg, jeg har igjen litt lime terracotta og green terracotta. Det har jeg. Nydelig. Da vet jeg at i alle fall det går suverent. Så det er herlig, det er bra. Trenger litt mat også, så spiser vi denne kaka som kattegryp lå igjen for at han pranket meg. Verdens snilleste prank, vil jeg egentlig tørre på å påstå å si. Så vi starter her, Sprucewood Stairs. Den stien her, kan jeg vel si, er inspirert av Gryon. Og Gryon har jo fra starten av vært min byggeinspirasjon. Jeg har jo spilt på hans serverer. Jeg har sett på YouTube-kanalen hans i 2 år, til og med når han hadde sin egen kanal, når Craft & Movie var en greie. Så jeg har... Gryon har alltid vært min byggeinspirasjon. For å si det sånn, nå kommer så å si alltid til å være det innenfor Minecraft, for det er en sånn byggestil jeg liker. Ok, nydelig, da har vi fått gjort det. Vi skal ta og ødelegge litt på innsida her nå, så skal vi ta og sette en lys lime terracotta inn her. Ups, der ja, ups, daisy. Sånn, kjempebra. Kanskje en dørt her også, kommer veldig, veldig godt med. Og så skal vi ta og bygge den ut ytre ringen. Den kommer til å da bli gjort sånn som her. Skal vi se her nå, sånn. Der, sånn som det her nå, og så avslutter vi en der med å bygge en litt høyere. 1, 2, jeg vil si nok, 2 i høyden, sånn som det der nå, nydelig. Kan godt være kanskje vi må ha en litt høyere opp. Skal vi se så går hit nå, så, ja, nei, trenger ikke den høyere opp, det synes jeg i alle fall ikke jeg. Får vi en fin finish på den her nå, så blir jeg veldig, veldig fornøyd. Jeg føler den er litt høy. Jeg vet ikke med dere, men vi får se, vi får ta og komme oss opp her nå. Og så får vi bare prøve å få en finish på det. Jo da, det her kan bli bra, sjø. Det her kan bli bra. Skal vi se, jeg fant en løsning på det til slutt her nå. Og nå må jeg bare ta og fylle hjem en dør, så det ser litt naturlig ut. Så det ser som jeg ikke har bare plassert ut, for det har jeg jo selvfølgelig ikke gjort. Så sånn som det her ble det da kjennes ut, vi skal ta og ha litt mer dybde på det, skal du se, med å legge til en liten detalj til på toppen der, så kommer det bare til å bli liksom prikken over i-en, og det ser dere. Det ser kjempebra ut, det ser kjempekult ut. Den der er litt tvilsom på, for den der står litt rar ut. Så den tar vi bare og fikser enkelt og greit med ett enkelt steg, sånn som vi gjør sånn her, sånn. Og så tar vi bare spruceruten og gjør sånn her. Kjempebra. Og da sitter vi igjen med et resultat som ser sånn her ut. Og det er herlig, det er nydelig, det er fantastisk. Det blir så mye bedre enn jeg trodde. Så vi kanskje tatt igjen litt her inne i skogen. Det skal se litt innglodd ut også, folkensen. Det skal se naturlig ut, samtidig som det ikke gjør det. Og så skal jeg så ta og finne ut en liv, så skal jeg bare ta og la det gå og drypp, skulle du si. Skal bare la det renne nedover her, litt en liv, så blir det råkult det også. Og så er det jo selvfølgelig den veien her også. Oi, nå er det creeper da. Selvfølgelig, det var jo nettopp natt. Men hobbitullet, i alle fall, det er oppe og går. Det er rundt. Vi skal ta og lage et litt vindu på toppen der i siden. Så da bare må jeg modifye litt med terrenget her nå. Ikke så det blir for mye. Men vi lager et bittelite hull. Hvor vi da skal da ha et lite glass. Vi må da ha et lite vindu. Det må jo se naturlig ut, ikke sant? Og det må jo ikke se så veldig unaturlig ut heller. Det skal jo se ut som det faktisk bor folk her også. Så da lager jeg bare et bittelite hull inn her. Jeg tar green terracotta. Sette inn sånn som det her, og så gjør jeg sånn. Stereo slabs, og så glass inn her. Og da har jeg også fått laget oss et bitte lite hull, eller et lite vindu på hobbituset vårt. Og så kanskje så blir jeg et oppå der også. Åh, det blir skult, det tror jeg blir dritkult hvis jeg bare får et oppi der også. Det blir nice, det blir råstillig. Eller kanskje et bak det treet der. Når du bygger Minecraft, så er... Mulighetene, det er uendelig. Det finnes liksom ikke, det stopper ikke. Det gjør ikke det. Du kan bygge så mye kult og så mye fett, for ingenting stopper. Og det liker jeg med Minecraft, så utrolig at ingenting liksom, det stopper ikke. Men jeg tenker på det at når jeg skal ta og lage en vei her nå, så er jeg litt usikker på om jeg skal ta og gjøre det simpelt. Jeg ønsker også å ha gjæra utover her. For jeg ønsker jo å kjøre den stilen, sånn som jeg vanligvis alltid har gjort. Eller ikke alltid, men liksom som jeg...
som jeg har gjort da på scenen her da. Det er noen der skal faktisk ganske masse. Ok, spennende. Og for dem av dere som har fulgt med på Zoom, så brukte jeg også det gjæret her på veien rundt omkring i hele Zoom-byen når jeg hadde den serien. Så jeg startet med å gjøre sånn som det her, og så lager jeg bare en litt rande fences bort hit. Sånn som det der, og så litt rande videre. Trenger ikke være alt for langt unna heller. Sånn som det her, da ser dere det at nå har jeg liksom fått gjerdet på den ene siden, og så skal det være en vei her i midten. Jeg startet jo ganske enkelt og greit med å bare plassere to blokser her, og så fence, og så går det fence, og så en, og så to, og så en. Og så kan jeg gjøre så mye mer kult etterhvert. Jeg lurer på om kanskje jeg skal ta og flytte den, bare ved å ta ned etter det her, men det her er ganske svært, så. Så hvis jeg tar og flytter liksom mer hit, så kan jeg heller ta og lage, skal vi se da. Kan jeg bare gjøre sånn som det her. For det blir litt trangt, og jeg er veldig lite fan av at det skal være trangt. Og der, da vet du, da har jeg laget veien. Utrolig, utrolig kult. Her ser dere at det blir litt trangt, så her må jeg bare åpne litt på det. Så det blir råkult, men i alle fall har en god start. Kjempebra, nydelig. Sånn at du fikser den på starten her etter recordingen her nå, så det blir kjempekult. Men vi i alle fall har en veldig, veldig god start, som sagt, på det her. Jeg håper virkelig at dere digger videoen. Hvis dere gjør det, så tar dere en tommel opp, tar dere og legger en kommentar, tar dere abonner på kanalen min, tar dere å finne på Facebook, Instagram og Facebook. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi selvfølgelig i morgen, eller overmorgen, eller whatever, en dag. Jeg gjør veldig masse, og jeg er veldig sliten dagene, for det er veldig mye å gjøre. Jeg står på K5 og hjem i 8-tida. Så, som dere sikkert hører, så mye å gjøre. Men dere får ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi selvfølgelig en annen gang med en ny video. Ok, ha det bra.